Leksjon 1. Kampen for religiøs toleranse. Hei Anna, visste du at de religiøse spenningene mellom irerne og engelskmennene ble mye verre på 1500-tallet? Virkelig? Jeg var ikke klar over detaljene, men jeg vet at det var mye konflikt og intoleranse mellom de to gruppene historisk sett. Nøyaktig. Da engelskmennene ble protestanter, begynte de å forfølge den overveiende katolske irske befolkningen. Å, jeg skjønner. Så det religiøse skillet ble en viktig kilde til spenning og undertrykkelse mellom de to gruppene? Absolutt. De engelske herskerne prøvde å tvangskonvertere irene og undertrykke deres katolske tro. Det høres ut som en forferdelig situasjon, å tvinge folk til å forlate sin langvarige religiøse tro. Det var et veldig mørkt kapittel. Irene ble i hovedsak nektet retten til fritt å utøve sin religion. Hvor forferdelig? Religiøs intoleranse kan føre til slike dype menneskerettighetsbrudd og lidelser. Du har rett. Det er et trist eksempel på hvordan dogmatisme og trangsynthet kan rive samfunn fra hverandre. Definitivt. Å respektere religiøst mangfold og trosfrihet er så avgjørende for et rettferdig, harmonisk samfunn. Absolutt. Dessverre har en slags religiøs forfølgelse og konflikt plaget mange regioner gjennom historien. Det er virkelig tragisk. Tvangskonverteringer, diskriminering og vold i religionens navn, det er bare hjerteskjærende. Jeg er enig, men det er en kraftig påminnelse om hvorfor vi alltid må forkjempe religiøs toleranse og pluralisme. Definitivt. Ingen skal noen gang måtte skjule eller fornekte sin tro av frykt for undertrykkelse eller vold. Nøyaktig. Alle fortjener retten til å utøve sin tro fritt og åpent, uten forfølgelse. Absolutt. Det er avgjørende at vi fortsetter å fremme interreligiøs forståelse og beskytte religiøse friheter. Helt enig. Bare ved å omfavne mangfold av tro kan vi håpe å skape en mer rettferdig, fredelig verden. Godt sagt. Ok, la oss gjøre vårt for å spre budskapet om religiøs toleranse og respekt. Avtalt. Det er en viktig kamp, men en som er verdt å ha. Videre. Leksjon 2, Party-pep-talk. Hei Anna, jeg ville sjekke inn med deg om festen i kveld. Du virker litt nervøs. Ja, jeg antar at jeg bare føler meg litt engstelig for hele greia. Jeg ønsker å gjøre et godt inntrykk. Og ikke bekymre deg for det. Det viktigste er at du bare er deg selv og har det bra. Jeg vet, du har rett. Jeg har en tendens til å overtenke disse sosiale situasjonene noen ganger. Jeg skjønner det, men prøv å ikke legge for mye press på deg selv. Bare slapp av og vær ditt fantastiske. Du får det til å høres så enkelt ut. Hva om jeg sier feil eller føler meg klosse? Anna, du bekymrer deg for mye. Menneskene der er vennene dine, de dømmer deg ikke. Jeg antar det, men jeg vil fortsatt gjøre en god innvirkning, vet du. Jeg vil at de skal se den virkelige meg. Og det vil de. Bare fokuser på å nyte festen og få kontakt med folk. Det er det som betyr noe. Ok, du har et poeng. Jeg burde slutte å stresse og bare gå med strømmen,
ikke sant? Nøyaktig. Det er ånden. Bare vær deg selv og ha det bra. Du har dette. Du har rett, du har rett. Jeg skal prøve å løsne opp og ikke overtenke alt. Det er jenta mi. Jeg vet at når du først kommer dit og begynner å sosialisere, vil du være ditt sjarmerende jeg. Jeg håper det. Ok, jeg skal kanalisere positiviteten din og bare følge strømmen. Det er det. Gå inn der, eie rommet og ha en fantastisk tid. Jeg tror på deg. Takk, John. Jeg setter stor pris på at du gir meg denne pep-talen. Jeg føler meg mye bedre nå. Når som helst. Jeg vet du kommer til å rocke det. Gå nå og ha det gøy og lag noen fantastiske minner. Vil gjøre det? Ok, jeg drar på festen. Ønsk meg lykke til. Jeg tar igjen deg senere. Ingen helt nødvendig du har dette. Nyt festen, Anna. Gleder meg til å høre alt om det. Leksjon 3, musikalske samtaler. Hei Anna, har du likt musikktimene dine i år? Hei John, jeg elsker musikktimene mine. De er den beste delen av dagen min. Det er flott å høre. Hva slags musikk liker du best? Jeg er veldig interessert i klassisk musikk. Måten de forskjellige instrumentene kommer sammen på er bare fascinerende. Ja, jeg skjønner. Jeg er mer en popmusikkfan selv. Det er rett og slett noe med de fengende beatene og relatable tekstene som jeg ikke kan få nok av. Jeg kan også forstå appellen til popmusikk. Energien og den morsomme stemningen er virkelig smittende. Nøyaktig. Spiller du noen instrumenter i musikktimene dine? Ja, jeg har lært piano. Det har vært utfordrende, men så givende når jeg kan spille et stykke hele veien. Pianoet er et så allsidig instrument. Jeg vedder på at du er virkelig dyktig. Takk. Jeg liker det veldig godt. Hva med deg? Deltar du i noen musikkaktiviteter? Jeg er i skolekorpset. Å synge med en gruppe er en fantastisk opplevelse. Det er fantastisk. Jeg har alltid beundret dyktigheten og koordinasjonen som kreves for koropptredener. Det har vært mye jobb, men det er så tilfredsstillende når vi spikerer en sang. Musikk er virkelig en spesiell del av min videregående erfaring. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det er et så viktig utløp for kreativitet og selvuttrykk. Absolutt. Jeg er glad vi begge får glede av musikk som en del av utdannelsen vår. Leksjon 4, sportsprat. God morgen, Anna. Fikk du med deg kampen i går kveld? God morgen, John. Dessverre kunne jeg ikke se kampen. Hvordan klarte teamet vårt? Ja, det er for ille. De spilte en utrolig kamp og endte opp med å vinne 3-2. Wow, det er utrolig. Jeg er så glad for å høre at de klarte seg. Hva var den beste delen av spillet? Seiersmålet i siste liten var bare spennende. Publikum gikk amok.
Jeg kan bare forestille meg spenningen. Jeg skulle ønske jeg kunne vært der for å oppleve det. Du bør definitivt prøve å fange det neste. Atmosfæren på stadion er elektrisk. Jeg skal sørge for å rydde timeplanen min for neste store kamp. Sportsbegivenheter er en morsom måte å tilbringe en kveld på. Avtalt. Det er ingenting som er som adrenalinrushet ved å heie på laget ditt. Nøyaktig. Har du en favorittspiller på laget? HMM, det er et vanskelig valg. De spilte alle så bra, men jeg må si at lagkapteinen var den virkelige MVP. Og, jeg kan se hvorfor. De må virkelig ha ledet laget til seier. Absolutt. Deres lederskap og dyktighet på banen var bare fenomenal. Jeg gleder meg til å se dem i aksjon neste gang. Det kommer til å bli en flott kamp, det kan jeg føle. Samme her, Anna. Jeg teller allerede ned dagene. Leksjon 5. Kunstneriske utforskninger. Og Anna, hva slags sjangere utforsker du vanligvis når det kommer til skriving? Hei, John. Jeg liker virkelig å utforske novellenes verden. Det er bare noe så fengslende med å lage en komplett fortelling i et kortfattet format. Det er kjempebra. Jeg kan se anken. Har du en favoritttype novelle du liker å skrive? Det er et vanskelig spørsmål. Jeg vil si at jeg blir tiltrukket av historie med et snev av magisk realisme. Blandingen av det vanlige og det ekstraordinære fascinerer meg. Magisk realisme, ikke sant? Det høres ut som en spennende sjanger. Hva er det med den blandingen av det virkelige og det fantastiske som du finner så overbevisende? Vel, jeg elsker hvordan det lar meg utforske kompleksiteten i den menneskelige opplevelsen gjennom en litt skjev linse. Det tilfører dette laget av undring og mystikk til hverdagen. Jeg kan definitivt se anken. Det må gi deg så mye kreativ frihet til å leke med disse grensene mellom virkelighet og fantasi. Nøyaktig. Og det beste er at mulighetene er uendelige. Jeg kan la tankene løpe løpsk med alle slags fantasifulle scenarier. Det er så kult. Jeg vil gjerne lese noe av arbeidet ditt hvis du noen gang er villig til å dele. Jeg vedder på at det er virkelig fengslende. Å, takk John. Jeg deler gjerne noen av historiene mine med deg. Kanskje vi til og med kan bytte skrivetips og sprette ideer av hverandre. Høres ut som en plan. Jeg er alltid ute etter å utvide min kreative horisont, så jeg vil virkelig sette pris på muligheten til å lære av deg. Da er det en avtale. Dette kommer til å bli kjempegøy. Jeg gleder meg til å se hva slags historier du også finner på. Fantastisk. Jeg er spent på å dykke ned i denne kreative reisen med deg, Anna. Leksjon 6. Fashion forward. Hei, Anna, kan du hjelpe meg med å velge et nytt antrekk? Jeg føler at jeg trenger en oppfriskning av garderoben. Absolutt, John. Hva slags klær ser du etter? Noe uformelt og komfortabelt, eller er du i humør for en mer elegant look? Det er et flott spørsmål. Jeg er ærlig talt ikke sikker på hva jeg er i humør til. Min vanlige go-to er ganske uformell, men jeg vil på en måte bytte det opp og prøve noe annet.
Ok, ikke noe problem. La oss starte med det grunnleggende, hvilke farger eller mønstre trekker du vanligvis mot? Jeg har en tendens til å holde meg til mange nøytrale toner som svart, grått og marineblått. Men jeg er åpen for å legge til litt farger eller kanskje noen morsomme utskrifter. Fantastisk, det gir oss et godt utgangspunkt. Hva med å prøve å kombinere en modig, mønstre skjorte med noen elegante, mørkvaskede jeans? Det vil gi deg en stilig, men likevel avslappet atmosfære. Og jeg liker lyden av det. Og kanskje vi kan finne en fin, lett jakke å slenge på toppen for litt ekstra polering. Definitivt. En denim eller skinnjakke ville se bra ut. Og ikke glem å plukke ut noen kule tilbehør, som et statementkjede eller et par trendy solbriller. Tilbehør, ikke sant? Du tar dette virkelig til neste nivå. Jeg begynner å bli begeistret for denne motoverhalingen. Det er ånden. Mote kan være så gøy når du er åpen for å eksperimentere. La oss gå til butikken og se hva vi kan finne som vil få deg til å se og føle deg best mulig. Høres ut som en plan, Anna. Jeg er klar til å dykke inn og fornye garderoben min. Dette blir et eventyr. Leksjon 7. Viktigste bilturer. Hei Anna, er du klar for bilturen vår denne helgen? Absolutt, John. Jeg har forberedt meg i flere dager. Har du husket å pakke en pålitelig GPS og litt snacks til reisen? God samtale på GPS vil definitivt ikke at vi skal gå oss vill der ute. Og ja, jeg har en hel kjøle full av velsmakende ro- og trippsnacks. Glimrende. Det er to av de viktigste tingene å ha for en vellykket biltur. Hvilke andre nødvendigheter har du pakket? Vel, jeg sørger for å ta med en behagelig reisepute i tilfelle vi må bytte på å kjøre bil og trenger å sove litt. Og jeg har kastet inn noen av favorittspillistene mine for å holde oss underholdt. Smart tenkning. En god spilleliste kan utgjøre hele forskjellen på en lang kjøretur. Hva slags musikk har du i kø? Litt av hvert, litt optimistisk pop, noen få klassiske rockesanger, og til og med noen myke låter for når vi trenger å slappe av. Høres ut som det perfekte roadtrip-lydsporet. Nå, husker du å pakke noen forsyninger i tilfelle vi skulle få problemer med bilen underveis? Og godt poeng. Jeg har et grunnleggende nødsett med et reservedekk, startkabler og en lommelykt. Forhåpentligvis trenger vi ikke noe av det, men det er bedre å være trygg enn å beklage. Definitivt. Og ikke glem å ta med noen ekstra kontanter eller et reservekredittkort, i tilfelle vi må betale uventede bompenger eller foreta et uplanlagt pitstop. Fikk det dekket. Jeg føler at vi har tenkt på omtrent alt. Dette kommer til å bli den beste roadtrippen noensinne. Leksjon 8. Flavorful fusion. Hei Anna, jeg hørte at du har eksperimentert med forskjellige krydderkombinasjoner på kjøkkenet. Fortell meg mer om det. Absolutt, John. Jeg har hatt det så gøy med å utforske krydderverden og prøve å lage noen unike smaksprofiler. Det er kjempebra. Hva er noen av de mer interessante krydderkombinasjonene du har funnet på? Vel, en av mine siste favoritter er en blanding av spisskummen, koriander og et snev av røkt paprika. Det gir denne virkelig varme, jordaktige smaken til retter.
Å, det høres deilig ut. Jeg elsker ideen om å leke med forskjellige krydder for å oppnå forskjellige smaker. Nøyaktig. Og det beste er at du kan bli så kreativ. Som, jeg har også lekt med gurkemeie, ingefær og et hint av kaiene for et lite kick. Den kombinasjonen høres perfekt ut for å sette litt piff til et måltid. Har du en favorittrett som du har eksperimentert med disse krydderblandingene på? Jeg må si at stekte grønnsaker er min favoritt. Kryddrene utfyller virkelig den naturlige sedmen til produktene. Jeg kan bare forestille meg hvor smakfullt det ville vært. Kanskje du kan dele en av dine krydderoppskrifter med grønnsaker med meg en gang? Absolutt. Jeg vil gjerne. Faktisk har jeg planer om å lage en stekt blomkålrett med den kummin-koriander-paprika-blandingen denne helgen. Du burde bli med meg. Jeg ville elske det, Anna. Å lage mat sammen og bytte kulinariske tips høres ut som så gøy. Definitivt. Jeg er alltid ivrig etter å lære nye teknikker og smakskombinasjoner. Dette blir et deilig eventyr. Jeg kan ikke vente. Takk for at du inviterte meg til å være en del av dine krydderfylte kjøkkenutforskninger, Anna. Leksjon 9. Morsomme bilkapers. Hei, Anna. Hvordan går det? Har du noen morsomme bilproblemer å dele? Morsomt du burde spørre, John. Jeg har faktisk en ganske morsom en som dukker opp. Og fortell. Jeg kunne trengt en god latter akkurat nå. Ok, så dette skjedde i fjor da jeg kjørte hjem fra jobb. Jeg var på motorveien og passet mine egne saker, da bilen min plutselig bare stopper å kjøre. Å, det høres ikke bra ut. Hva skjedde videre? Vel, jeg kjørte over til siden av veien, helt forvirret. Jeg satte på panseret og prøvde å finne ut hva som var galt, og det var da jeg la merke til det. Har du lagt merke til hva? Ikke la meg henge her. Det satt et ekorn på motoren min og bare gomlet på noen ledninger. Tilsynelatende hadde den bestemt seg for å lage et lite rede i bilen min. Ingen måte. Et ekorn? Det er for morsomt. Hva gjorde det? Jeg begynte å knekke, selvfølgelig. Jeg kunne ikke tro det. Men så skjønte jeg at jeg måtte få den ut derfra før den forårsaket mer skade. Jeg kan bare forestille meg utfordringen med det. Klarte du å skyve den vekk? Det tok litt lukking, men til slutt klarte jeg å få den lille fyren til å løpe av gårde. Da måtte jeg ringe en bergingsbil for å få bilen min til mekanikken. Wow, for en prøvelse. Men du fikk i det minste en god historie ut av det, ikke sant? Absolutt. Mekanikken fikk et kick av det også da jeg fortalte ham hva som skjedde. Jeg vil aldri glemme den vanvittige ekornhendelsen. Det er morsomt. Jeg er glad du klarte å se humoren i det til tross for biltrøbbel. Jeg også. Du vet aldri hva slags overraskelser du kommer til å møte når du er ute på veien. Det er sikkert. Vel, takk for at du delte den underholdende historien, Anna. Jeg føler meg mye bedre med tanke på potensielle bilproblemer jeg kan møte i fremtiden. Leksjon 10. Trunk treasures.
Hei Anna, hørte du om den gale historien med personen som ble låst inne i bagasjerommet? Nei, den har jeg ikke hørt. Hva skjedde? Tilsynelatende har personens bil havarert, og de forsøkte å fikse det selv. Men på en eller annen måte endte de opp med å bli sittende fast i bagasjerommet. Å nei, det må ha vært skummelt. Hvordan kom de seg ut? Vel, personens bestemor kom til unnsetning. Hun grep en kniv og åpnet bagasjerommet. Wow, det er rask tenkning fra bestemorens side. Hva fant de i bagasjerommet? Det er den virkelig ville delen. Bagasjerommet var fullt av alle slags tilfeldige gjenstander. Gamle leker, bøker, til og med et par reservedekk. Haha, det høres ut som om denne personen var en pakkerotte. Å ha alt det i bagasjerommet hjalp sannsynligvis ikke på situasjonen. Nøyaktig. Det er bra at bestemoren klarte å få dem ut. Jeg kan ikke forestille meg å være fanget i en trang bagasjerom omgitt av rot. Ikke jeg heller, det må ha vært så klaustrofobisk. Selv om jeg må innrømme, er jeg litt nysgjerrig på å vite hvilke andre skatter som gjemte seg i den bagasjerommet. Samme her. Det får meg til å lure på hva slags merkelige ting folk har lagret i kjøretøyene sine. Du vet aldri hva du kan finne. Det er sant. Kanskje det er som en hemmelig tidskapsel eller noe. Et lite vindu inn i eierens liv. Ja, akkurat. Hvem vet, kanskje de har noen superverdifulle antikviteter eller samleobjekter begravet der inne. Vel, hvis det er tilfelle, håper jeg de får ordnet opp i det hele. Tenk om det var noen uvurderlige ting blandet med alt det søppelet. Ingen spøk. Uansett, det er definitivt en for bøkene den store stammeskattjakten. Absolutt. Det er en vill historie, men jeg er glad personen kom seg trygt ut takket være sin rasktenkende bestemor. Jeg også. Det viser bare at du aldri vet hva slags eventyr bilen din kan ta deg med på. Leksjon 11. Kunsten å fortelle. Hei Anna, har du hørt om nøkkelelementene ved å skrive en god historie? Nei, det har jeg ikke. Hva er de? De sier at du bør svare på hvem, hva, når, hvor, hvorfor og hvordan hvis du vil skrive en overbevisende historie. Jeg skjønner. Det gir mye mening. Kan du bryte det ned litt mer for meg? Absolutt. Dem handler om å introdusere hovedpersonene og gi dem distinkte personligheter. Ok, det er grunnlaget. Hva med, hva? Hva handler om det sentrale plottet eller konflikten som driver historien fremover? Det er hovedbegivenheten eller utfordringen karakterene møter. Jeg skjønner. Så, hvem setter scenen, og hva gir det sentrale dramaet? Hva er neste? Når og hvor bestemmer settingen tidsperioden og det spesifikke stedet hvor historien finner sted. Det hjelper leseren med å visualisere scenen. Og hvorfor, og hvordan? Hvorfor fordyper seg i motivasjonene og følelsene bak karakterenes handlinger? Hvordan utforsker detaljene i hvordan historien utspiller seg? Jeg skjønner det nå. Disse elementene konkretiserer en fortelling og får den til å føles komplett. Nøyaktig.
Å treffe alle disse nøkkelpunktene er det som skiller en god historie fra en middelmådig. Det virker så mye å holde styr på, men jeg kan se hvordan det ville resultere i en rik, fengslende fortelling. Definitivt. De beste forfatterne vever disse elementene sømløst sammen. Det er en kunstform, helt klart. Vel, du har definitivt inspirert meg til å jobbe med mine fortellerferdigheter. Jeg er glad for å sette disse prinsippene ut i livet. Det er flott, Anna. Jeg vil gjerne lese noen av historiene dine og få ditt syn på hele hvem, hva, når, hvor, hvorfor og hvordan tilnærmingen. Høres ut som en plan. Jeg er klar til å dykke inn i den fantastiske verden av kreativ skriving. Dette blir gøy. Jeg gleder meg. God historiefortelling er virkelig en fantastisk ting å se. Leksjon 12. Rytmen i roing. God morgen, Anna. Jeg har tenkt å snakke med deg om denne nye hobbyen jeg har startet, roing. Roing, ikke sant? Det er så interessant. Jeg visste ikke at du begynte i den sporten. Ja, det har vært fantastisk. Roing er en av de eldste organiserte idrettene i den vestlige verden, visste du det? Nei, jeg ante ikke at det hadde en så lang historie. Hva fikk deg til å prøve det? Vel, jeg har alltid vært fascinert av roingens nåde og kraft. Det er bare noe så fengslende med det. Jeg kan forestille meg. Koordineringen og teamarbeidet som kreves må være virkelig imponerende å være vitne til. Definitivt. Det er en så unik blanding av individuell innsats og kollektiv rytme. Det er ganske trening også. Jeg vedder. Roing ser ut til å engasjere hele kroppen din på en virkelig dynamisk måte. Er det utfordrende å få ned teknikken? Det krever litt øvelse, helt klart. Å holde årebladene synkronisert med resten av mannskapet er nøkkelen. Jeg kan se hvordan det ville kreve mye fokus og disiplin. Det må føles utrolig givende når du spiker det perfekte slaget. Absolutt. Det er ingenting som ligner følelsen av å være perfekt synkronisert med båtkameratene dine og glir uanstrengt over vane. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne se deg i aksjon en gang, John. Det må være et syn å se. Du bør definitivt komme og se et av løpene mine. Energien og kameratskapet er virkelig elektrisk. Det ville jeg elsket. Å se en rokonkurranse live må være en så spennende opplevelse. Det er det virkelig. Brølet fra mengden, spute fra årene, den rene atletikken, det er en utrolig spenning. Jeg kan bare forestille meg. Roing virker som en så elegant og kraftig sport. Jeg er virkelig nysgjerrig nå. Vel, jeg tar deg mer enn gjerne med ut på vanen for en liten rotime en gang. Hva sier du? Ja takk. Det høres ut som en fantastisk mulighet. Jeg er spent på å prøve meg på det. Fantastisk, det er en plan da. Jeg gleder meg til å introdusere deg for gleden ved å ro. Det kommer til å bli en blast. Jeg gleder meg veldig, John. Dette kommer til å bli en så unik og minneverdig opplevelse. Absolutt. Og jeg drar til neste trening. Men vi vil definitivt finne ut et tidspunkt for å få deg ut på vannet.
Høres bra ut. Ha en flott økt, så tar jeg kontakt om planlegging av roventyret vårt. Du har det. Ta deg senere, Anna. Dette kommer til å bli et pisk. Leksjon 13, kulturell samtale. Anna, jeg må spørre, møter du noen gang noen kulter i ditt daglige liv? Kulter? Herlighet, nei. Faktisk kan jeg gå et helt år uten en gang å få et glimt av en kult. Virkelig? Da må du være ekspert på emnet. Jeg er alltid fascinert av kultenes merkelige og mystiske verden. Haha, jeg vet ikke om jeg ville betraktet meg selv som en ekspert. Jeg prøver bare å unngå hele scenen, vet du. Det er egentlig ikke min kopp te. Jeg kan forstå nølingen. Kulter kan være et ganske intenst og foruroligende tema, men jeg synes psykologien bak dem er uendelig spennende. Jeg antar at jeg kan se appellen fra et akademisk perspektiv. Men i virkeligheten foretrekker jeg mye å omgi meg med flere, vel, normale mennesker. Det er et nok. De fleste av oss har en tendens til å unngå de kultiske typene. Selv om jeg må innrømme, lurer jeg noen ganger på hvordan det ville være å være en del av en. Virkelig, John? Vil du bli med i en kult? Er ikke det litt risikabelt også? Jeg vet ikke, grense ulovlig. Å nei, ikke i det hele tatt. Jeg mener bare, fra et utenforstående perspektiv kan følelsen av fellesskap og tilhørighet virke forlokkende. Men jeg har ikke noe ønske om å faktisk bli fanget igjen. Puh, det er en lettelse. Jeg var i ferd med å si, hvis du begynner å opptre som et kultmedlem, må jeg iscenesette en intervensjon eller noe. Haha, ikke bekymre deg, Anna. Jeg er helt fornøyd med å være en vanlig, ikke kultaktig person. Selv om, nå har du fått meg til å lure på hva slags kulter som finnes der ute. John, jeg tror det er best hvis vi styrer unna det emnet helt. La oss snakke om noe litt mer oppløftende, skal vi? Du har nok rett. Kulter er et litt tungt tema. Hva med å diskutere favorittbøkene eller filmene våre i stedet? Jeg er alltid på utkikk etter nye anbefalinger. Leksjon 14, treningsrutiner. God morgen, Anna. Har du kartlagt vår 30 dagers treningsutfordring ennå? God morgen, John. Ja, jeg har tenkt mye på det. Jeg har en idé til en god rutine. Fantastisk, la oss høre det. Jeg er spent på å komme i gang. Ok, så jeg tenkte at vi kunne gjøre omtrent 30 minutter med yoga om morgenen, etterfulgt av 40 minutter med jogging om kvelden. Det høres perfekt ut. Yoga for å få sentrert og energisk, deretter cardio for å virkelig få opp pulsen. Nøyaktig. Og vi kan bytte opp typer yoga og joggeruter for å holde det interessant. Definitivt. Variasjon vil hjelpe oss å holde oss engasjerte og motiverte gjennom hele utfordringen. Absolutt. Hva tenker du om å starte vår første treningsøkt denne helgen? Jeg er med. Jo før vi kommer i gang, jo raskere vil vi se resultater.